Dette er historien om badekaret til Pelle. Ikke bad i badekaret til Pelle. Hvorfor ikke, spør du vel, la meg fortelle. Badekaret er en ren dødsfelle. Hold deg unna badekaret til Pelle. Bading i det er en voldsom risk, fordi det er fullt av livsfarlig fisk. I badekaret er det en hai og en piraya og en ninjafisk som sier haja. En fisk gir deg store stikkpiller, mens en annen setter på deg altfor sterke briller. En har kniv og dolker deg gjentatte ganger, mens en annen synger på DDE-sanger. En fisk lukter 50 år i busjen før, mens en annen ser seg ut fra gammelt Se og Hør. Badevannet er nok en smule lendig, kanskje en anelse mer enn nødvendig. Badekaret til Pelle, oh baby, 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 badekaret til Pelle, ju ju, badekaret til Pelle, ju ju. Krokodillen i karet er ganske diger, oppå den står det en løve og en tiger. Og med siden av knaggen til badekåpen står en serie morder med automatvåpen. Dusjen er en giftig ildsinnslange, i karet er det bomber store og mange. Men jeg har ennå ikke sagt at det verste er at tante Kukil vasker under tøyet sitt. Badekar til Pelle, oh baby, badekar til Pelle, oh baby, badekar til Pelle, Pelle.